Andrew Thomas' Historie og filosofi 1 på VG 2, uke 37. Hellas, vår andre forelesning om Hellas. Vi skal snakke litt grann i dag om hvorfor vi behandler Hellas på to forskjellige deler av læreplanen. Og det er fordi den første er i oldtider og myter, og den andre er i antikken. Men man omtaler gjerne den historiske eller den førhistoriske Hellas. Så i den delen som vi behandler nå, så er det snakk om oldtiden og myter. Nettopp mytene som kom før man begynte å skrive historien av Hellas. Men etter hvert så begynner Hellas å bli historisk, og hvordan ble det til? Altså, hva skjedde, hva er forskjellen mellom førhistorisk og... Vi sier ikke historisk Hellas egentlig, vi omtaler antikken, som betyr på en måte oldtiden. Det er bare et annet ord for en veldig, veldig gammel tid. Og dermed må vi finne ut begrunnelsen for dette skillet. Vi skal konsentrere oss spesielt om forskjellen mellom Homer og Herodotus, som er to forfattere. Og Homer skal da representere oldtiden, og Herodotus representerer antikken. Ok, så vi tar en veldig rask oppsummering ved begynnelsen om veien fra Homer til Herodot. Homer var da en blind poet som levde kanskje rundt 700 år før vår tids regning. Og han ble til ettertidens autoritet om religion for de greske og romerske imperiene, helt frem til kristendom. Egentlig så blir han autoritet lenger enn det, og vi finner folk som siterer ham i 300- og 400-tallet. Men du kan godt si at fra kristendommens vekst til statsreligion i løpet av 300-tallet, så blir da Bibelen og autoriteten. Og mange av teknikkene man hadde for å lese Homer blir brukt for å lese Bibelen, men det kommer vi til senere. Han behandlet et poetisk material som allerede fantes, i hvert fall en fortelling som allerede fantes. Og det er helt, helt mulig at Homer aldri fantes. Vi må innrømme at ideen om en blind poet som er usedvanlig begavet i å lage dikt, det er et vakkert bilde, og det er en fantasi som vi ser igjen og igjen gjennom historien, hele veien fra Homer til Stevie Wonder. Det er litt for herlig på mange måter. Så vi har ikke noe stort bevis på at han fantes, men vi har i hvert fall bevis på at noen satte disse fortellingene i en form. Det vil si at fra 700-tallet og utover så skrives disse fortellingene ned, som Homer skrev, og de får en fast form. Men før det så har vi mange forskjellige måter til å uttrykke det. Men mange forskjellige. Det er nok, som sagt, han overførte et material som allerede fantes, og så endret han det og gjorde det til sitt. Herodot, derimot, overhovedet ikke noe poet. Han skriver prosa. Han reiser rundt og undersøker ting. Han er gresk, sånn som Homer. Han dokumenterte den persiske krigen som vi har snakket om før. Han levde nok gjennom mesteparten av 400-tallet før vår tidsregning. Og på mange måter så kan vi si at Herodot er ansvarlig for å ha skapt begrepet Hellas. Han var utrolig skeptisk til veldig mange myter og veldig mange fortellinger, og prøver uten å lykkes egentlig å være religiøst nøytral. Med andre ord, når vi går fra Homer i 700-tallet til Herodot i 400-tallet, så går vi fra en muntlig kilde, muntlige fortellinger, til skriftlige fortellinger. Herodot skriver ned. Det er ikke noe som at andre skriver ned etter hans liv, men hans fortellinger, eller hans historie, det skrives ned mens han lever. Mens Homer skriver om guder, og Homer er en autoritet for religiøs skikk og religiøse ideer, så er Herodot en som studerer allerede etablerte religiøse ideer. Med andre ord så går vi fra fortellinger om guder
til en beretning om religion og religiøse mennesker, hva folk tror. Så Homer, kan vi godt si, sier hva du bør tro, altså han prøver å overtale deg til å tro det han tror, mens Herodot skriver ned det mange andre mennesker tror. Han prøver å være nøytral, men det er ganske tydelig at han synes at noen av disse ideene er helt latterlige. Vi går fra poesi til sakprosa, og dette er en stor overgang, og dette er viktig, ikke minst fordi poesi kunne man huske uten å skrive det ned, og det er grunnen til at Homer er på en måte den første boka som blir skrevet ned, fordi det er også den første boka som overlever uten å måtte skrives ned. Poesi klarer man å huske mye bedre enn sakprosa, nettopp fordi den har en rytme. Og det er derfor dere bestandig husker melodiene som går rundt omkring, selv om dere ikke ønsker å høre på dem, dere ikke ønsker å huske dem. Og det er et godt tips når det kommer til repetering, at hvis dere ønsker å huske på noe nyttig, prøv å dra noe nyttig ut av sangene som allerede er i hodene deres. Poenget er at når Homer skriver, skriver sine komposisjoner, så er ikke skrift en selvfølge, men når Herodot skriver, så er det det. Det er nettopp for skrift at han sikter på. Og vi går fra myte til historie. Homer foreslår noe. Han er ikke sikker på at han blir trodd, men han foreslår den myten, han skaper den myten på mange måter, eller gjengir den hans utgave av mytene. Mens Herodot derimot prøver å komme på sannheten om saken, han prøver å skrive ned det som skjedde. Han evaluerer mytene, han evaluerer fortellingene, og prøver å si hva som faktisk skjedde. Ok, men hva var det disse bøkene som de skrev handlet om? Homer skrev da to bøker som heter Iliad og Odyssee. Og den første Iliad, den handler om Troja. Eller filmen Troja er basert på boka på mange måter. Men boka, den er sin egen fortelling. Den starter egentlig ganske langt inn i handlingen, altså nesten mot slutten av handlingen, fordi Troja er beleiret i 10 år, og boka begynner ganske langt inn i det, nesten før slutten. Den begynner ved at Achilles og Agamemnon krangler om en jente. Og den slutter langt før Troja er tatt av Hellas. Det er Hellas som vinner. Jeg vet dere var ivrige til å vente ivrig for å finne ut om det. Det er Hellas som vinner, ikke Troja. Så boka handler ikke om Troja som sådan, men om Achilles. Og det er det som ordet Iliad betyr. Det betyr fortellingen om ild eller Achilles. Så vi kan også si at fortellingen om Troja handler uansett om Achilles, fordi det hele begynner ved Achilles sin fødsel. Det er en fest ved, ikke engang fødselen, like før Achilles sin fødsel, så er det bryllupsfesten til Achilles sine foreldre, som heter Peleus og Thetis. Peleus er en gresk stormann, bare en soldat eller en konge. Og Thetis er en gudinne, havets gudinne. Og alle gudene dermed dukker opp til deres bryllupsfest, og det er i det hele tatt en stor begivenhet. Alle inviteres, og Apollo spiller for folk, og ja, det er i det hele tatt. Og diverse andre guder gir viktige gaver, og det er en herlig dag. En som ikke ble invitert er Eris, ufredens gudinne. Og hun da kaster inn et eppel utenfra. Og eplet er merket til den vakreste, til den peneste. Og da blir det en stor samtale om hvem som egentlig fortjener å få dette eplet. Selvfølgelig
De tre store kandidatene er da Hera, som er den Zeus sin kone, og er nok en av de mektigste. Ekteskapets beskytter og en virkelig stor spiller. Men også Aten, Zeus sin datter. Aten, byens grunnlegger. Gudinnen av visdom og delvis krig. Veldig en krigersk dame. Og så den tredje, Afrodite, kjærlighetsgudinnen, den greske utgaven av Venus. Og de tre syns alle sammen at de er den peneste. Og til slutt så er det, altså det er ingenting å gjøre med saken. Noen må være en dommer. Er det noen som melder seg som frivillig? Nei, ikke særlig. Men som dere ser her, Orlando Bloom er dum nok til å melde seg som frivillig, og han, det er han som skal bestemme hvem som er den peneste av disse tre. Og dermed prøver, med en gang begynner vi med smøringsrundene. Hera lover at han skal herske over hele Europa og Asia. Athena lover at han skal alltid være han alltid skal seire i kamp. Og Afrodite sier at han skal vinne kjærligheten til jordens vakreste dame, Helen av Troja, som da selv er født av en gud, hvis navnet jeg ikke husker akkurat nå. Han velger som kjent Afrodite. Helen forelsker seg i ham, og han rapper Helen fra den greske mannen som hun er gift med, tar henne tilbake til Troja, og hele Hellas reiser seg for å ta Helen tilbake. De prøver å ta Troja. Troja er veldig godt forsynt, så, og i nærheten av havet, så de klarer å stå imot i lenge. Men etter 10 år med kamp, der de aller største heltene på begge sider dør, så rulles inn den berømte hesten, full av grekere, inne i Troja, fordi det er en stor gave fra Hellas til Troja. Ja, vi klarte ikke å beseire det allikevel. Vi drar hjem. Og de drar hjem. Eller de ser ut som de drar hjem. Troja drar hesten inn i byen, og så kommer i løpet av natten grekerne tilbake, og de som er inne i hesten, de bryter ut av hesten midt på natta og åpner porten, og hele Troja er tatt. De ødelegger byen, og de drar tilbake til Hellas, de seirende heltene. Ok, alle unntatt Odysseus, og i den neste boka, som sagt, Iliad avslutter lenge før Troja er tatt, men den neste boka, Odyssea, handler om Odysseus, som da, i tillegg til de 10 årene som han bruker på Troja, så bruker han 10 år for å komme seg tilbake igjen. Og det er fordi han kommer seg bort. Han skal være den lureste av Hellas, men han kan ikke finne veien hjem igjen. Og han blir hindret av diverse mennesker. Det er noen som er forbanna på meg, fordi det er stort sett han som har vunnet kampen om Troja. Og dermed er det storm. Det er monster som fanger ham og hans menn. Det er forferske damer som holder ham fange i et helt år bare for å bare for elskovs behov. Og ja, masse eventyr på veien tilbake som dere sikkert har hørt i en eller annen variant. Enøyde kjempere. Må seile mellom Skilla og Karyptis, hvor den ene er et monster, og det andre er en virvel strøm. Melstrøm, heter det på norsk. Og så må han forbi sirenene som synger slik at alle blir gærne som hører på. Masse eventyr, og når han kommer tilbake så kaster han alle ut av slotten, alle som prøvde å få hans kone, og blir kong igjen.
ferdig med fortellingen. Nok en gang, Odysseus og Odyssea er en lang fortelling, og det er ikke bare den oppsummering som jeg har gitt her. Og hvert annet kapittel handler om Odysseus sin sønn, som overhovedet ikke har noen eventyr. Han bare besøker kongene rundt omkring, som forteller hvordan det var å være på Troja. Så det er en... Dette her er med andre ord dikt. Det er litterære størrelser som Homer har komponert, som Homer har skrevet med ganske mye gjennomtenkning når det gjelder dramatikk, når det gjelder farten på fortellingen, og så videre. Med Herodot så er vi i en annen situasjon. Herodot lever i den situasjonen at Hellas akkurat slått verdens største herre her, og hva skal vi gjøre med det? Og i stedet for å dramatisere det store, og det gjør på en måte andre, altså det, vi har også andre skuespill for eksempel, om den krigen. Så det Herodot velger å gjøre er å gå grundig til verk som en historiker og finne ut om bakgrunnen. Han spør, hvor er Persia? Hvor er Egypt? Hvem er hvem? Altså, hva gjør de der? Hvordan ser landskapet ut? Hvordan begynte dette? Hva er årsakene til dette? Man kan godt si at Herodots historier er en enorm prequel. Det er på en måte The Phantom Menace. Han prøver å gå bak den persiske krigen. Så for eksempel så hører vi altså i bok 1 så beskriver han den første gangen Hellas og Asia hadde uenigheter. Det naturlige ville da vært å henvise til en krige med Troja, men det gjør han ikke. Nei, den første gangen handler om i Lydia, da Krisus, som fant opp mynter, prøvde å forstørre riket sitt. Og det er der det gikk gærent. Eller det var i hvert fall den første gangen han registrerer en strid. Og det er interessant i seg selv, fordi det betyr at han antageligvis ikke anser den krigen med Troja som en stor, som en stor historisk begivenhet på samme måte som den persiske krigen. I hvert fall, det han kommer frem til, er, altså han reiser, som jeg har sagt før, rundt og spør veldig mange mennesker. Det han kommer frem til er en type fortelling som handler om tre forskjellige konger, Cyrus og Darius og Xerxes. Cyrus, han er på en måte den første persiske kongen. Han blir konge av Persia og hele Mesopotamia, og mesteparten av Tyrkia, kort tid etter at han slår Media, som hersker over det området på det tidspunktet. Men han forstørrer riket, og han har hensikter mot Egypt. Det er nok han som er den militære genien i denne rekke, og alle de andre bygger på hans bakgrunn. Han slår seg ned i litt sør og øst for det området vi har studert i Mesopotamia, i et sted som heter Susa på kysten. Litt, som sagt, litt grann østover fra Irak. Og så overtar Darius og fortsetter med denne her forstørrings... med å... at Persia skal bli et stort rike, verdensmakt. Og til slutt så hersker Darius over Tyrkia, Ukraina, de baltiske statene, Nærøsten, nesten til India. Og han sender stadig ut budbringere og spør folk om de vil, om de vil gi seg til ham. Hellas fornærmer Darius ved å slå ihjel budbringerne både i Aten og i Sparta.
Og det er en veldig fy-fy situasjon. Og filmen 300 har helt rett om at dette var en forferdelig ting å gjøre, og det syntes alle på det tidspunktet. Til og med Herodot syntes dette ikke var noe liksom, modig gjerning her. Det var utilgivelig. Og han forklarer det, og forklarer bort en del av Hellas sin uheld ved at de ikke var særlig gode verter for sine gjester. Darius da sender menn til Aten, og de mennene blir slått ved kampen i Marathon i 490. Og da i andre militære kampanjer dør han i Østen. Etter Darius kommer Xerxes, Darius sin sønn, eller en av Darius sine sønner, og han blir stadig minnet på Aten, og han kommer selv i 480, altså 10 år senere, med en enorm hær, og en enorm flåte også. Persia er utrolig uheldig med flåten, eller de har vært kanskje litt for ambisiøse, fordi det er alltid vanskelig å ha en så stor flåte med så små havn. Altså, noen båter kommer alltid til å være eksponert mot det store havet. Og dermed, og i og med at det er en såpass stor dåd som de prøver å få til, så er det store tap. Det er store tap ut fra naturen, og ikke bare militære kamp. Persia vinner Thermopylae, akkurat sånn som vi ser i filmen 300. Og så taper de sjøkampen Salamis i nærheten av Aten, etter at de har tatt Aten. Og etter det store tapet i Salamis, så rømmer Xerxes. Han forlater en enorm hær også. Altså, han tar en stor del av hæren tilbake til Persia, men han forlater en stor del av hæren i Hellas bare for å rydde opp etter seg. Og selv om den hæren er bare en brøkdel av den opprinnelige, så er det nok til at Hellas kan fortsatt bli ødelagt. Men et år senere, da vi i året 479 taper Persia til Hellas, til en sammenslått Hellas ved kampen om Plataea, som er litt nord og vest for Aten. Alt dette tar opp, altså disse her store kampene mot slutten, de tar opp bare de siste par bøkene av Herodot sin historie. Så han er mest interessert i førhistorien til denne striden. Fra myte til historie, med andre ord, vi har gått fra Homer sine gudefortellinger til Herodot sin historie. Og riktig nok ordet historie, som vi bruker nå, det blir til i Herodot sin tid. Herodot er den første historikeren, nettopp fordi hans boka han skrev, som heter Historier, det er den modellen for alle historikerne som kommer etterpå. Ordet historie, det greske ordet, det er et gresk ord som betyr undersøkelse. Så det betyr ikke nødvendigvis noe med fortiden. Men i og med at Herodot reiste rundt og nettopp sjekket de ulike fortellingene som gis om denne kampen, om denne krigen, så er det en undersøkelse og ikke bare en historie. Noe som er spesielt med Herodot er at han kommer med alternative forklaringer. Han hører hva folk sier, og så prøver han å forklare det bort, eller komme med en god, fornuftig idé om hva som ville få dem til å si det de sier. For eksempel så er det en lokal myte på det Svarte Havet om at området litt lengre nord for det Svarte Havet, som nå er dagens Ukraina, nord i Ukraina er da full av fjær, slik at man nesten ikke kan se noe som helst. Og Herodot sier da at antageligvis så er dette at folk fra Svartehavet og området, det er en såpass fint og varmt område, de ikke er vant med store mengder med snø. Men det finner man jo i Nord-Ukraina. Og gjennom at de ikke kjenner igjen så store mengder med snø på en måte den vanlige bakken, og ikke bare på et fjell, så forklarte de det bort med fjær, med å tro at det var fjær.
eller det var såpass store snøfnugg. Og det er Herodot sin forklaring på den fortellingen som han har hørt. Det han også gjør er å gå til det stedet og analysere levninger. Så han hører en historie om, om noe som egypterne har lagd, og han går til stedet og sier at jeg har selv sett. Han har hørt noe om Mesopotamia, han sier at jeg, da jeg selv var på, i Mesopotamia, så så jeg dette. Og dere hører nå at nå begynner Herodots historiefortellinger å høres ut som læreplanen i historiefilosofi med analyse av levninger. Så prøver han å tidsfeste ting. Han prøver å finne ut de ulike, fordi alle har ulike fortellinger om hva som har skjedd siden begynnelsen av tid. Og så prøver han å finne ut hva er dette som skjedde i Egypt før eller etter Troja. Hva er dette som skjedde i Mesopotamia før eller etter for eksempel heltenes tid og så videre og så videre. Og det siste han gjør er, og dette er veldig viktig, han er at han skiller mellom egen og andres ideer. Han sier at andre sier dette, men det jeg synes, eller jeg er enig, eller jeg er uenig, og det er noe som dere også må gjøre når dere skriver oppgaver, og sier at den personen sier, denne kilden forteller meg dette, men jeg synes at. Et godt eksempel fra Herodot er at han hører en myte fra Egypt om at det var en egyptisk prest, som stjal Helene av Troja tilbake fra Paris, fordi Paris stjal Helene av Troja fra Hellas, skulle ta dem tilbake til Troja, men møtte en storm og var innom Egypt på veien, og den egyptiske presten på en måte arresterte dem, og ikke lot Paris løpe unna med Helene av Troja. Og dette synes Herodot er veldig sannsynlig. Han velger å tro på den utgaven av historien, nettopp fordi det forklarer hvorfor Troja holdt ut med 10 år med beleiring, uten å bare overlevere Helene til sin rette mann. Det er en veldig sånn skeptisk og kynisk utgave av fortellingen, fordi, kom igjen, alle disse romantiske fortellingene om at de slåss om en dame i 10 år, det er lite sannsynlig. Mest antagelig så hadde Hellas noen urealistiske krav. De hadde lyst til å straffe Troja, og Troja kunne ikke gjøre noe med saken. De hadde ikke Helene med seg, og det er derfor de måtte bare stå imot den. De måtte bare ta den straffen de fikk. Troja-myten, men med andre ord, i den varianten som hadde kommet til Herodot, virker ikke realistisk. Og dermed må han komme på en annen forklaring. Så han kommer med andres ideer om det. Da har jeg gitt dere noen kilder her, men det er bare bildene. Til neste forelesning så skal jeg prøve å si litt mer om dette tidsbegrepet til Herodot og til grekerne, som sier oss så mye om virkelighetsforståelsen til grekerne.